Her er da løsninger på utbyding og forkorting. Utbyd brøkene med 6. Ja, det var jo gange, teller og nevner med samme tall, altså 6. Sånn. 2 ganger 6 blir 12. Og 3 ganger 6 blir 18. Vi har da samme verdien på brøken som den vi startet med. Men både teller og nevner blir større. Men her like da. 2 ganger 6 og 5 ganger 6. 2 ganger 6 er 12, og 5 ganger 6 er 30. Her også. 3 ganger 6. 7 ganger 6. 18. Og 42. 4 ganger 6 og 9 ganger 6. 36. 54 deler. Så kommer vi over til forkorting. Da skal vi finne tall som begge, både teller og nevner, kan deles på. Og den enkleste løsningen her er jo å dele både teller og nevner på 3. Eller på 2. Altså, det aller enkleste du kan gjøre det da, å dele begge tallene på 2. 18 delt på 2 blir 9, og 24 delt på 2 blir 12. Så det er jo en veldig enkel løsning. Det finnes mange andre løsninger her. Men her... Her finnes det egentlig bare en løsning. Begge tallene, teller og nevner, kan deles på tallet 3. Da får vi en tredjedel. Her, teller og nevner kan deles på 3. Den eneste løsningen her. Q7 delt på 3 blir 9. Og 24 delt på 3 blir 8. Så har vi den her som kanskje er en liten nøtt for noen. Men både 35 og 72 kan da ikke deles på samme tall. Så her går det ikke an. Kan ikke forkortes. Vi kommer tilbake til hvorfor. Fordi det neste vi skal se på er faktorisering av teller og nevner. Faktorisering av tall. Og det har også med brøkregning å gjøre.